Hei, jeg på Værøy, ei øy ytst i Lofoten. Her har de akkurat som halvparten av Norges befolkning Høyre-ordfører. Hvis du, sånn som meg, har bestemt deg for å stemme Høyre ved valet til høsten, så bør du melde deg inn i partiet hvis du vil at stemmer de skal ha 10-dobbel effekt. Det er nemlig slik at ett medlem har effekt på 10 stemmer. Meld deg inn i dag.